tilbake til mitt navn, Norvin. Og i dag så tilbake på Zoen. Og det faktisk fryktelig lenge siden jeg har lagt ut Zoen på kanalen. Det egentlig ganske skremmende. Jeg la ut selvfølgelig en video på onsdagen, men den rekordet jeg før jeg dro til Spania. Og det kom ingen Zoen-videoer i Spania mens jeg var i Spania. Så det egentlig skremmende. Jeg en ganske strukturert person og vet hva jeg egentlig driver på med. Men ja, det var egentlig litt sjokkerende, men nå så er vi tilbake på fullt med Zoen. Vi skal kose oss, vi skal ha det kjempeartig. Og jeg tenker vi kan egentlig bare starte i gang. Så det jeg har gjort, det var jo denne veien her. Den her var litt for svær, så jeg må ta og gjøre litt kortere. Og så har jeg også tatt og laget, det er livet med Tyra. Jeg har også tatt og laget en vei, eller en utgang fra dalen, altså nå har vi det. Nå har vi endelig det, så slipper jeg på å gå langt ned her, så nå har vi en fast og fin utgang, for å si det sånn. Beklager altså, men jeg er ikke fornøyd med håret mitt i dag. Jeg er veldig opptatt av dette håret mitt akkurat nå. Bare på grunn av at jeg ikke har på årslet. Og jeg skal ikke se ut som en, hva skal jeg si, ananas, eller hva er det heter. Ok, så den her er litt for svær, som sagt. Jeg tenker vi må ta kortene med en i alle fall. Det i alle fall må vi starte med. Her ser jeg at den er ganske stor altså, den er det. Der, den kan gå ganske fint. Her også må jeg ta den med en. Eller ta den vekk her, og så må jeg, eller satte opp en del gress og sånn. Så hvis jeg tar den her nå, og gjør sånn, så kan det her gå ganske bra. Ja, jeg klarer ikke, jeg synes det var grei, jeg skal ta og vise dere etterpå her nå, på hvordan det ble. For på grunn av at hvordan jeg merket det, det var på grunn av det kartet her. Det som er faktisk litt artig her også, det er at hvis jeg tar det her ut nå, du ser her at den der er litt for stor i forhold til veien her. Den her var litt for liten, ser jeg. Hvis du tar den her, så kommer den. Åja, nå kommer den hit, ja. Aha. Skal vi se, hvis jeg gjør sånn her da, sånn. Så kommer den der. Da kommer den til å høre sånn lite kart. Det er egentlig supergenialt. Så kult. Vi skal bare ta setten der. Og så, da den her må vi ta opp der. Sånn. Og der. Ja, ok. Den ble i alle fall litt mindre. Litt grann. Jeg tror det kan skje ganske bra ut. Her er det å ta og slå av det vannet også. Så de hopper som noen galinger. Alright, men det er jo egentlig veldig bra, for da har jeg fikset det der. Og så skal jeg begi meg ut på undergrunnsbasen min. For at det er jo undergrunnsbasen som jeg ønsker, selvfølgelig. Må bare ta og fjerne litt av tingene mine her. Skal se, jeg kan ta og putte nametags. Og hvor fikk jeg tak i nametags fra? Åja, jeg stod i der farmen, ja, sant det. Det hadde jeg helt glemt. Clay kan jeg putte her, så ja, ta bare buden her også. Ja, altså, det er ikke så veldig nøye akkurat nå. Det er ikke så nøye. Det som er mer nøye, det er at jeg må ha andesite. Og sten. For nå, folkens, nå skal jeg ta og fikse opp i den her. Fordi, det som er målet mitt, er jo selvfølgelig å bli den rikeste spilleren på Zoen. Rikeste og maktiske spillere på Zoen, selvfølgelig. Jeg har kommet veldig godt i gang. Det er ikke noe fast dato. Det er ikke noe sånn fast tid at nå er jeg ferdig, og nå er jeg den riktigste. Det er ikke noe sånn. Det er liksom, jeg skal klare det. Men herregud da, altså det ser jo ut som jeg har sovet med håret på i natt, skulle jeg si. Men det gjør jeg jo hver natt. Ok, vet du, jeg bryter meg om det her i dag. Så jeg skal lage undergrunnsbase for å få plass til så mye mer. Plass til træfarm, plass til masse automatisk farm, sånn gulrot, poteter, vete. Også en ny som heter Rootbear. Jeg husker ikke hva den nye heter, den heter sikkert noe sånt. Og da trenger jeg en undergrunnsbase for at det blir veldig... Jeg kan selvfølgelig lage den også her også, på toppen, men inni her så blir det veldig, veldig trangt. Det blir veldig, veldig trangt. Jeg har allerede satt opp en farm der. Jeg tenker jeg skal ta og satt opp en farm her også. Også inni der, men det er liksom, det er litt sånn knapt enda, så vi får se hvordan det går seg til. Ok, så det jeg skal ta og gjøre nå, det er om å fjerne alt det her, alt det andre greiene her som jeg ikke har lyst til å ha her. Så hvis jeg har her nå, vi bare kjører på og satt inn alt sammen, granite, jeg vet ikke hvordan uttaler det her. Over. I can feel the night when I see the daylight. I should be alright when I see the night. Can feel the night. Whoa, no, can feel the night.
har jeg dekket inn det meste, og alt sammen er egentlig dekket av stein. Så det jeg skal ta og gjøre nå, er at jeg skal begynne med cobblestone slabs. Grunnen hvorfor jeg skal begynne med det, er for at da bygger jeg meg heller oppover, i stedet for å bygge meg nedover. Så å bygge meg oppover, det synes jeg er litt mer enklere enn å bygge meg nedover. Ok, så hvis jeg tar nå og begynner veldig, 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 veldig forsiktig her nå, med en del slabs her. Så må jeg altså ta og fjerne en del sten her. Der. Det fungerer det her, gjør det da. Jeg er bare så interessert om det fungerer eller ikke. For fungerer det ikke, så er det liksom... Det skal liksom fungere. Det skal se bra ut, og det skal fungere. Skal se, vi tar og fyller den hele her også. Der. Så får vi til å... Den her. Ja, ja, blir fint. Det her blir fint. Jeg har i alle fall trua på at det her blir ganske fint. Her har selvfølgelig så kommet han den der. Den som jeg selvfølgelig ikke tatt igjen. Eller jeg tatt her selvfølgelig dem hjem, men jeg må jo ha... Slabs her. Og da vet du, nå kommer jeg til det jeg snakket om, for nå bygger jeg meg oppover. Og da blir det så mye enklere enn å bygge meg nedover. For jeg ser jo at her kommer det til å bli... her kommer det til å bli bare lengre og lengre. Dere kommer til å merke det veldig, veldig snart, nå som jeg fort har kommet meg lenger. Men nå må jeg også faktisk ta oss og begynne å søve. Og nå kommer denne delen veldig, veldig fint til hjelp. For her så tror jeg nok jeg må ta og bygge litt nedover her også. Og nå ser dere at det her blir, ok, det her blir, det her går her sånn, så går det rett ned. Det er liksom, nei, ok. Det her blir, ok, men her vet du, det her kan bli egentlig ganske bra, det kan bli ganske bra, så lenge det ikke krasjer med den veien som dere ser her. Så lenge den ikke krasjer med den her, så går det veldig, veldig fint. For jeg kan ta noe og fortsette her nå. Jeg kan ta og gjøre sånn. Nå joiner jeg og livet han fra spillkontoret. Jeg kan ta og gjøre sånn her. Nå bygger jeg meg litt nedover. Nå må jeg bare se at det ikke krasjer med den veien som er bak meg. For at så lenge den ikke gjør det, så er jeg happy. Så lenge den ikke gjør det. For jeg hadde faktisk en del god plass å gå på her. Kanskje var på grunn av takket av en liten creeper som jeg har spilt noen episoder tilbake. Jeg er litt usikker, men jeg er egentlig ganske takknemlig for at det skjedde. Så vi skal ta og fjerne her litt annet. Må bare ta fortsatt og fjerne. For nå bygger jeg bare nedover til den veien. Oi, der plutselig kom noe gravel. Helt magisk inn. Så hvis, skal vi se nå. Nå blir det litt spennende. Nå blir det spennende å se meg møte på cobblestone. Cobblestone slabsa. Og det gjør jeg, vet du. Det gjør jeg. Ok. Nå, ja, det er det her som er egentlig ganske artig med bygging. For noen ganger så fungerer det, noen ganger så fungerer det ikke. Og i tilfelle her så kan det godt være at det er noe. For nå går den litt skeptisk til det her. Det skjer jeg. Jeg er faktisk ikke litt heller, noe som jeg sier. Jeg er veldig skeptisk, for nå går det den veien der. Det skal gå den veien. Det skal gå sånn. Men det fikser vi opp. Det fikser vi opp i. Ideen, vil jeg si, er veldig grei. Den er veldig grei. Det er det. Den er fin, den er omførbar, men den blir for kort. Og det som irriterer meg. Jeg kan jo selvfølgelig ta og sette opp stairs her, men det blir ikke bra. Jeg må heve nivået på det, og det er det som irriterer meg. Hvis jeg prøver noe, nå skal jeg ta og prøve her. Hvis jeg prøver å sette en cobblestone, eller prøver å ta vekk slabs her nå. Sånn. Nå må jeg bare ta og prøve, for nå må jeg ta og heve alt det der. Jeg må egentlig, hvis jeg nå kommer godt gjennom. Her kjenner zombier, vet du. Selvfølgelig kjenner dem. Dere kommer når det er minst mye, vet du, kompis. Den skal få lov til å være her. Akkurat nå i alle fall. Men da jeg tenker på at jeg skal heve alt det her, så må jeg i alle fall gjøre det her noen bloks høyere. Sånn, for eksempel... Hvordan blir det her høyere da? Jeg må i alle fall utnytte hver eneste plass. Blir det bare mer bedre sagt. Nå starter jeg sånn.
Nå ser jo ikke det at jeg har veldig, veldig mye plass å gå på. Det er veldig, veldig mye plass også. Nå bare fyller jeg det, for nå skal jeg heve alt sammen. Og så skal jeg ta og gjøre det her en gang til med flere blocks. Bare for å få... Her var det. Taktisk sett så fungerer det her ganske fint egentlig. For nå, vet du, nå når jeg bare har fått hevet det her litt rann, skal vi se, der blir det tom, så passer det. Da passer det ganske fint inn. Men nå kan jeg få det stav og bruke denne sangen her også. Vi mener at det er monster nedby. Selvfølgelig er det monster her. De er sikre på taket, og derfor er jeg ikke søv. Zombies, eller spiders, eller hva dere er inne. Åja, jeg tror jeg vet hvem jeg er. De er ikke på taket. De er ikke på taket. De er her, dem. Hei, jeg fant dem. De var under huset mitt. Og ødela. For meg. Hvor teit. Ja, sånn kan det gå, sånn kan det gå. Men, som du ser i hvert fall, så nå har jeg, nå er det her litt høyere. Trenger en blokk der, kan ta den her. Der, og... Der. Søren og... Søren! Ikke ha blokks her. Ok. Sånn, da er det i hvert fall litt høyere opp. Nå skal jeg ta og prøve meg å bygge meg nedover. Nå skal jeg prøve på det. Jeg må først og fremst dekke det her med dirt, så jeg får en liten... Så jeg blender det fint inn. Og så setter jeg slabs her. Slabs her. Herregud! Herregud, for en jumpscare! Jesus! Hvor var han hen egentlig? Hvor var han hen? Han der kom jo fra ingen sted. Fy steike, da ble jeg skremt. Steike. Det der var irriterende. Det der var ekkert. Det der, nå skjønner jeg hjertet mitt bare pumpe. Det der var ekkert. Ok. Tilbake, vi fortsatte. Noen eksperter selvfølgelig hadde dere stein her, og jeg har jo ikke noe stein her, så må jeg gå tilbake, og det bare... Nei, jeg vil ikke! Dette fungerte egentlig ganske fint. Det fungerte egentlig veldig, veldig bra. Problemet er at dette ble dritstykt. Dette ble litt fint i hele tatt. Så jeg må ta og fikse dette en annen gang. Jeg må ta og gjøre dette finere på en eller annen måte. På hvilken måte? Det var egentlig et utrolig godt spørsmål. Jeg sitter meg selv akkurat nå. På hvordan skal jeg klare å gjøre det her finere, det er et spørsmålstegn. Men, that's how Minecraft is, sier jeg. Den er i alle fall, vi har den i alle fall oppgang, vi kan i alle fall gå opp nå. Vi kan det, så er jeg happy. Dette er inngangen til hula våres. Det kommer til å bli bra, folkens. Ikke miste håpet, det har ikke jeg. Don't stop believing, da-da-da, of journey. Det skal bli bra, det er ikke noe, det her kommer til å bli bra, det skal, altså, vi setter oss mål nå, det her skal bli bra. Yes, vet du, da må jeg ta avslutte episoden her, for nå har den her for meg i alle fall vært i 35 minutter.
Det har vært en veldig, veldig lang recording det her. Men alle zonevideoene mine blir jo på en recording på en halvtime, 40 minutter eller. Så da vil jeg si tusen takk for å stå på episoden her av Zon. Jeg håper virkelig at du fant den underholdende. Så har det vært kjempekult om du kunne ha vist litt støtte med å klikke en tommel opp, med å ta og kommentere, med å ta og abonner. Og så får du ha en riktig fin dag videre. Ta gjerne og følge på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser på skjermen nå, og du finner også linker og brukernavn i beskrivelsen under videoen, som alltid på alle videoene mine. Så snakkes vi i morgen med en ny dag. Med en ny dag? What? Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ikke en ny dag. What? Illuminati confirmed?